ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم idag ska jag hålla ett tal om Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu är den personligheten som var nästan alltid med Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu är den enaste sahabin som har ära av att ha fyra generationer som sahabi-e-kiram. Av anbiya-e-kiram är det kun Hazrat Ibrahim alaihi salam som har denna äran. Alltså dem själv var en nabi, deras son Hazrat Ishaq alaihi salam var också en profet. Sonen deras igen, Hazrat Yaqub alaihi salam, de var också en profet. Och sonen deras igen, Hazrat Yusuf alaihi salam, de var också Guds profet. Det samma principet finner vi hos Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu. Deras far, Hazrat Abu Quhafa, var också en sahabi-e-rasul. De själva var också en sahabi-e-rasul. Och sonen deras, Hazrat Abdurrahman, de var också en sahabi-e-rasul. Sonen till Abdurrahman, Muhammad, fick också äran av att vara sahabi-e-rasul. Nu ska jag ta för mig i livet om Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu i Makkah till Mukarramah. Mens da Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam gjorde elan nabuwat, altså de kunngjorde sin profetdom, fikk de ikke hyggelige tilbakemeldinger fra folket i Mekka. Folket i Mekka begynte å hate på muslimene og skape vanskeligheter for dem. Ifølge loven til Mekka var ikke lov å bli muslim ifølge loven til Mekka. Det gikk hardt utover muslimene som ikke hadde bra status. Med status så mener jeg de som ikke var fra en velkjent familie og de som hadde dårlig økonomi. Vi kan ta eksempelet av Hazrat Bilal radiallahu ta'ala anhu. Hazrat Bilal radiallahu ta'ala anhu er den personligheten som var en slave hos en som het Umayya bin Khalf. Da Umayya bin Khalf fikk vite at Hazrat Bilal radiallahu ta'ala anhu var en muslim, så tok de med Hazrat Bilal ute på gatene midt på den varme dagen og la dem på de varme steinene i Mekka. Etter det så la de tyngre vekt oppå dem sånn at de ikke skulle flytte på seg. En dag da Umayya bin Khalf gjorde dette mot Hazrat Bilal radiallahu ta'ala anhu, gikk Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam forbi dem. Da Hazrat Bilal så Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam, begynte de å repetere trosbekjennelsen og æret Allah subhanahu wa ta'ala og Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam. Da Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam hørte dette, sa de ahadun yunjika ya Bilal, noe som betyr at Allah en dag kommer til å sette deg fri. Senere da Hazrat Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu fikk høre at Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam har sagt at Hazrat Bilal en dag kommer til å gå fri, dro Hazrat Abu Bakr Siddiq til Umayya bin Khalf og kjøpte Hazrat Bilal i bytte mot en annen slave og 400 gullmynter. På den tiden var det da en veldig stor pris. Senere så satte de Hazrat Bilal radiallahu ta'ala anhu fri. Akkurat det jeg har fortalt dere nå, gjorde Hazrat Abu Bakr Siddiq gjorde det samme med 7 andre slaver i Makkah al-Mukarramah. Da folket i Mekka fikk vite at Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu kjøpte Hazrat Bilal for en så stor pris, begynte de å lage historier og sa at Hazrat Bilal hadde en eller annen gang gjort en stor tjeneste mot Hazrat Abu Bakr Siddiq. Det er derfor de kjøpte dem for en så stor sum. Da kom Hazrat Jibrail alaihi salam med en vahi til Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam. Den lyder: وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. Det betyr at den personen aldri har gjort tjenester for noen. Da er det snakk om Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu her. Alt han gjør, gjør han kun for å gjøre sin Gud glad, altså Allah subhanahu wa ta'ala, ikke for å redde muslimer. Det er også hovedprinsippet deres var å gjøre noe bra mot islam. Det er noe vi får høre her. En annen sahaba som het Hazrat Zunaira radiallahu ta'ala anha, de ble satt i prøve av eieren sin.
Da de ble muslim, så mista de synet, altså de ble blind og kunne ikke se noe. Da begynte også folket i Makkah å snakke, og de sa at Lat og Uzza, som var deres guder, har fjernet øynene til Hazrat Zunaira fordi de ble muslim. Da Hazrat Zunaira fikk høre dette, sa hun, Lat og Uzza har ikke gjort meg noe. De kan ikke skade noen, og de kan ikke hjelpe noen. Så fort Hazrat Zunaira sa dette til folket i Makkah, fikk de synet sitt tilbake med en gang. Det lille foredraget jeg har holdt nå, kan dere høre av Huzur Qibla Shahsa på YouTube-kanalen vår. Det er lecture nummer 210. Dere finner den mer detaljert på urdu der. Wa ma'alina illa al-balagh.